Hei sånn, jeg Joakim Haraldsen. Nå skal jeg ut på banen her og knuse absolutt alle sammen, men først uketub. HockeyTV er kjent for å dra pranks litt langt over streken. Og for en stund tilbake så ble de utsatt for en livstruende situasjon. Today we're in the hood. We're gonna go up to people who are tagging and pull their pants up. Come on man, that's disrespect man. Pull your pants up. See what kind of reactions we get. Bro, pick up your pants. That's disrespect. Oh, no, I'm sorry. De ga oss en utrolig bra cliffhanger, så vi vet jo egentlig ikke hva som skjedde der. Men det er jo på'n igjen med mange gode videoer. Ta en titt her. Look, excuse me. Can I have a extra slice? I'm hungry. No. Fuck out of here. I'm hungry too. Fuck out of here. You got true religions on and nothing? Fuck out of here. Good fucking job. Sorry for asking. Denne uken så hadde vi YouTube-treff på Chateau Neuf på Majorstua i Oslo. Og der møtte vi blant annet denne kule karen. Hva er det du gjør for Teknikkmagasinet? Jeg tester produktene dem, sier om de er bra eller dårlige. Gjør litt forskjellige ting. Noen ganger er de bra, noen ganger er de dårlige. Vi møtte også Rakel Nordtømme på Chateau Neuf. Hun har hatt en YouTube-kanal veldig lenge, men nå begynner hun virkelig å produsere der. Jeg fikk høre noen rykter om at du skal være med på curling i morgen, stemmer det? Det stemmer, på Snarøya klokka 9. Jeg gleder meg. Gleder deg? Ja. Det er bra. Ja. Oi! Ta det. Det skjer også mye kult internasjonalt, blant annet denne jenta på 11 år ble lagt merke til av Matt Stefanina. Dette har vært uketub. Husk å legge en tommel opp så mye du kan. Ta ødelegg den knappen. Min utfordring til deg. Husk også å abonner, kommenter hva du syns, så ses vi neste uke. Nå glemte jeg hva jeg skulle si. Hei sånn! Nei. Så ble de fucket. Fuck. Hæ? Dra. Sånn.